Vi som kommer herfra har alltid vært nysgjerrige. Med fjellen i ryggen og sjøsprøyten i brystet undrer vi oss over hva som ligger bak horisonten. Det har gjort noe med oss. Med hvordan vi tenker. Med hvordan vi ønsker å leve. Det har gjort oss til driftige folk. Driftige folk som drømmer om å skape et flott liv og fantastiske prosjekter. Det kan være å ta steget fra en toroms på Hinna til en enebolig på Randaberg. Skape en hit som blir strømmet millioner av ganger. Drive familiebedriften videre i enda en generasjon. Eller sørge for at barna går ut i voksenlivet med litt penger på bok. Uansett, driftige folk trenger å ha noen å snakke med. Driftige folk trenger en alliert. Noen som står og løper ut sammen med dem og er med på reisen. Som forstår at vi fortsatt har fjellene i ryggen og sjøsprøyten i brystet. Og at vi fortsatt undrer oss over hva som ligger bak horisonten. At vi som kommer herfra alltid vil være nysgjerrige. Sparebank 1. SR-Bank. Banken for driftige folk. God morgen og velkommen til digitalt seminar fra oss i Private Banking. Sommeren er over, høstjakten er i gang, og en urolig koronasituasjon er en del av hverdagen. Hva kan man forvente, og hva skal man se etter som investorer i dette markedet? I den neste halvtimen skal vi få oppdatering på makro, aksje og renter, og gå litt i dybden på hvorfor laks er så viktig bidragsyter til SR-Bank utbytte, som nylig ble kåret til det beste fondet i sin kategori av dine penger. Avslutningsvis kommer vi inn på hva som fungerer som gode byggesteiner i en portefølje som står seg godt i gode og mer urolige tider. Men aller først, Christer, hvordan har dette året vært for kunder og for oss i Private Banking? Det har vært et gyselig spesielt år, det er alt jeg kan si. Vi har hatt det veldig hektisk. Jeg tror at denne pandemien her har gjort noe med oss som mennesker. Jeg tror at tidligere framtidsplaner, som gjerne lå litt fram i tid, har blitt framskyndet. Vi ønsker å realisere ting, og så har vi jo pigget vår tvungne til å være hjemme. Det har gjort at for oss i Private Banking så har vi jo hatt mye å gjøre. Vi har finansiert mye. Vi har forsikret mye. Og så ser vi gledelig at vi blir valgt på investeringsløsninger. Jeg vil også si at jeg er veldig positivt overrasket over den der overgangen digitalt. Både vi som banker vår gjennom, men ikke minst kundene. Nå møter vi kunden fysisk, og vi møter han også via nett over telefon, og det funker. Skal jeg si noe som jeg er litt sånn, det skulle vi gjort mer av, så er det at vi har hatt det ekstremt travelt, og da har vi vært litt lite proaktive. Vi har tatt litt lite kontakt med kunder, vi har på en måte ikke fått tid til den der gode samtalen med hvordan står det til nå, hva skal vi rigge til for fremtiden, og hva løsning skal vi gå for, så vil forhåpentligvis høsten, når det roer seg litt, gjør oss rigget til å gjøre det i enda større grad. Takk, Christer, for god oppdatering. Nå skal vi få en Bjarne som er investeringsdirektør i SR-Bankfondene. Kan du gi oss en rask oppdatering på makro, aksjer og renter, sånn som du ser situasjonen i dag? Ja, det kan jeg gjøre, Bjarne. Det som skjedde var jo at vi fikk en full kollaps og nedstenging i markedene i mars. Relativt dramatisk. Vi så arbeidsledigheten skjøyde være overalt. Samfunnet stengte ned. Og så av de tingene så har veldig mange har nå kommet tilbake igjen i jobb, til tross for at smittetallet fortsatt er høye, men implikasjonene av dette er ikke så store som det var. Aksjemarkedet fikk jo et fall på rundt mellom 20-30%, litt etter hva markedene snakker om. Og enkelte markeder er gått i pluss for året, faktisk, og det norske markedet er nær sånn mellom 6-7-10%.
så har du rentemarkedet som når dette skjedde, så stupte rentene, og de var lave fra før, og de er forblitt lave, og vi ser nå for oss at vi går inn i et bilde hvor rentene forblir lave ganske lenge fremover. Så aksjemarkedet henter seg godt inn igjen, til tross for at vi er sterkt påvirket av pandemien. Bjørn, vi hører jo daglig om enkeltbedrifter som både er vinnere og tapere i pandemien. Hvis vi tar på det litt lengre brillene, hva ser du for deg blir vinnere og tapere i ulike sektorer og bransjer? Jeg tror det er viktig å tenke på at dette her kommer til å gå over, og ting skal normaliseres igjen. Det er det viktigste. Men det er en del sektorer som kommer til markedet, blant annet reiseliv, kultur og holdning spesielt. Der vil jeg dele det inn. Jeg vil se på dette som går på typ privatreiser, dette som går på forretningsreiser. For typ feriereiser og sånn, det tror jeg at manns minne er utrolig kort, og vi kommer til å glemme dette når vi kommer ut av det. Så feriereiser og den type ting, det forventer jeg kommer til å komme inn på samme veksttakt som jeg hadde før korona. Men også små nyanser selvfølgelig. Men forretningsmarkedet, der tror jeg det kommer til å skje en del ting. For det første, fordi at såkalte unødvendige forretningsreiser, der har vi funnet ut at det kan vi ordne på Teams. Vi kan ha gode møter med folk som sitter langt vekke. Så den delen av markedet som går på business og reiseliv omkring det, det kommer til å få en knekk, og det kommer til å ta ganske lange tid før om noen gang kommer tilbake inn til samme nivåer. Så det er noen eksempler på bransjer som står foran noen større utfordringer. Bjørne, i en jungel av informasjon som dukker kontinuerlig, hvordan klarer dere å fange opp relevant informasjon som gir mening i disse koronatider? Det som har vært utfordringen under koronaen, det er at det har skjedd så mye dramatisk at hvis vi skulle ta utgangspunkt i den dataen som vi får, at samfunnet har stengt ned, da ser det ganske mørkt ut. Og du kan på en måte ikke fremskrive det. Så det som vi kikker på, det er altså data som sier noe om hvordan opptrer aktørene i økonomien. Altså, hvordan er det med varetransporten? Og det som vi ser, det er at antall lastebiler på veiene i Europa nå, det er på nivå som det var før korona, eller oppimot det. Og så ser vi det at bruk av privatbil, den er omtrent på samme nivå, og selvfølgelig er kollektivtrafikk, blant annet med T-baner og sånn rundt forbi, det har redusert noe. Men den ledende stjerna på den økonomiske himmelen er etter korona er Kina. Det som er interessant å se der, det er at nå er forbruk i Kina oppe på nivå som det var før korona, og bilsalget, som jo er store investeringer, som du skal være trygg på fremtiden før du velger å kjøpe bil, og bilsalget i Kina er nå oppe på nivå som det var før korona. Så vi ser på hva folk faktisk gjør, mer enn hva folk tror de skal gjøre, for å få noe pekepinn på hvor retningen drar oss. Ja. Vi må også ha en kommentar rundt dette med amerikanske teknologigiganter. Det er jo sånn at disse amerikanske teknologigigantene har hatt en kraftig vekst på børs og har dratt med seg hele det amerikanske aksjemarkedet. Hva betraktninger har du rundt dette? Det er interessant å se sammensetningen av det amerikanske aksjemarkedet. For det er faktisk sånn at hvis du tar de fem største selskapene i markedsverdi, så Facebook, Amazon, Apple, Microsoft og Alphabet, så de selskapene i sum opp 49% hittil i år. Fantastisk, og mye av dette er fortjent, for dette er koronavennlige forretningsmodeller, så de har økt inntjening gjennom oppgangen. Det som i midlertid er et paradoks, er at hvis du ser på indeksen, så er den opp ca. 7% hittil i år, den amerikanske. Og de fem selskapene står for hele forklaringen av den indeksen. Så det er et merkelig marked med noen vinnere og noen tapere, og
disse selskapene fremstår som dyre, men oppgangen nå kan delvis forklares ut fra at de har koronavennlige forretningsmodeller. Men resten av markedet er 0 for året, og disse selskapene er opp ca. 50%, og indeksen er opp 7%. Og så er de relativt dyre, og har blitt dyrere gjennom epidemien. Ja. Vi har fått med et spørsmål fra en av våre deltakere på møtet i dag, som handler om renter. Til deg, Bjørne. Det har vært et kappløp til bunns av styringsrenter til null, og vi snakker gjerne om TINA-effekten. Altså, there is no alternative, eller på godt norsk sier vi gjerne at det er ikke noe alternativ som gir avkastning. Hvor viktig er TINA-effekten i tiden fremover for aksjemarkedet, Bjørne? Den skal ikke undervurderes. For det er sånn for oss mennesker at når vi er nervøse for noe, da er nullavkastning, eller at du er sikker på at du får pengene dine tilbake, da er det godt nok. Men når ting roer seg, og det tror jeg jo kommer til å skje denne gangen også, så vil folk begynne å lete etter avkastning. Og normalt sett så har de da kun fått i hvert fall en prosent og to på bank eller statsobligasjoner og sånn. Det blir ikke tilfellet de neste årene. Så den kapitalen som står på siden, den har allerede begynt, men den vil også bidra til at det tilføres mer kapital inn i blant annet aksjemarkedet, og vil være med til å drive kursene og verdsettelsen videre oppe. Så det vil stimulere til fortsatt positive markeder, er min vurdering per i dag. Takk til Bjørne for gode oppdateringer og interessante betraktninger. Så skal vi få en Trond, som er porteføljeforvalter i SR-Bank Utbytte. Først av alt, Trond, gratulerer med kåring av det beste fondet i sin kategori som dine penger nylig lanserte. En viktig bidragsyter til dette er jo eksponeringen fondet har i laks. Hvorfor er laks så interessant for SR-Bank Utbytte? Først av alt, tusen takk, Bjørnar. Laks er en viktig bidragsyter i fondet og har våre store posisjoner underveis. Og liksom, hvis vi tar det tilbake til basic, så er det at verdens befolkning er stigende. Der kommer flere mennesker, og vi trenger mat. I dag så er det vanskelig å produsere nok mat, og på kloden så er 70% vann, og under 5% av maten kommer fra havet. Så det å dyrke havet eller oppdrett, det tror jeg er en del av løsningen fremover. Det er en fornybar og en bærekraftig ressurs. De naturlige fiskeribestandene, de beskatter vi allerede det vi kan. Og så ser en det at når det kommer vekst i levestandard, så kommer det økt etterspørsel etter proteiner, altså kjøtt, kylling, fisk og så videre. Og det å dyrke fram proteiner i form av fisk er effektivt. Altså du trenger 1,3 kilo fôr for å få 1 kilo fisk. Hvis du skal gjøre det samme med okse, så trenger du 8 kilo fôr for å få 1 kilo kjøtt. Det går på det at fisken er kaldblodig, eller han avgir ikke varme når han svømmer i vannet. Han står ikke. Hvis du går i et fjøs på Jæren, så er det varmt. Så det er en effektiv måte å få fram proteiner. Og så ser vi at det underliggende etterspørsel etter sjømat er stigende. Det blir sett på som sunt og næringsrikt. Og så har også noe som var diskutert tidligere, at industrien har vært veldig flinke med produktutvikling. Altså for det første, laks for eksempel, da kan du få fersk hver dag hele året. Og en ser også at det er sushi, en ser at du får det i porsjonspakninger, og så videre. Og det har vært en kjempesuksess for Norge. Altså dette er blitt vår største eksportnæring etter olje og gass, fiskerier. Og så har vi vært gjennom en periode med god lønnsomhet. Bransjen er blitt konsolidert. Og så er det konsesjonsbasert. Altså du kan ikke bare starte, men du må ha en konsesjon for å drive med dette. Der er biologiske utfordringer, det har vi hatt tidligere også. Nå er det laksalus, en leide etter løsninger på dette. Tidligere var det antibiotika, det ble løst, og vi tror også at den finner fornuftige måter å løse på dette.
Så derfor liker vi oppdrettsselskapet når det var en viktig bidragsyter i fondet SR-Bank Utbytte. Jeg tenker på laks og Norge. Hvorfor er vi så gode på dette? Nå står vi og ser ut over vågen i Stavanger. Altså, noe av det som gjør at det er genialt å drive med oppdrett i Norge, det er at vi har verdens lengste kystlinje etter Canada. Så vi har et stort område å spre det ut av. Den andre veldig viktige faktoren er at temperaturen, vi har ganske jevne temperatur, jevnt over dårlig, vil mange si, men vi har egentlig ideelle forhold for å drive med oppdrett. Vi ligger nærme markedene i Europa. Det er ett døgn på trailer. Kan du kjøre fra Møre og stå midt i Tyskland og selge fisken din? Det er ikke voldsomt arbeidsintensivt, så dette med høye lønninger er ikke så viktig. Vi prøver å få i gang mer bearbeiding og den type prosesser i Norge. Og så er det jo en kjensgjerning at det her var vi tidlig ute. En startet med oppdrett på forsøksstadiet på 60-tallet, og fra 80-tallet så har det vært næring. Så du har hatt en vanvittig kompetanseutvikling. Og som har tatt oss i den situasjonen som er i dag, der Norge er verdens største produsent av atlantisk laks. Vi har fått i denne perioden fått på plass reguleringer, rammeverk og teknologiske løsninger. Som vi også ser i dag med at fisken skal lengre til sjøs og den prøver seg på land og så videre. Interessant. Kan du gi et eksempel på et selskap i porteføljen? Som har laks? Ja. En av de store posisjonene i dag i SR-Bank Utbytte er Austevoll Seafood. Det er kontrollert av Møgster-familien, og det de egentlig eier. Det er den største posisjonen, det er Lerøy Seafood, som er en av de store oppdretterne i Norge. Lerøy Seafood kjøpte også for noen år siden Aker Seafood, så de har også konsesjoner på vanlig fiske og hvitfisk. Og driver med dette. De solgte allerede laks til disse kundene, og nå kan de selge torsk og sei og så videre. Som er langt fremme og satser mye på postmålt i en periode, så vi tror at lønnsomheten blir bra fremover. I tillegg så driver vi med pelagisk fiske i Norge og produksjon av mel og olje, som Vitsø-familien, som er en av de andre store fiskefamiliene. En har produksjon i utlandet, i Sør-Amerika. Og det gode med dette det er at gjennom å kjøpe Austevoll-aksjen, så får du egentlig Lerøy-aksjene med en rabatt. Og over tid så er jo det sånt vi liker. Vi liker rabatt. Verdsettelsen er attraktiv, det handles på 10 ganger inntjening, betaler 5% utbytte. Så dette er en stor og viktig posisjon i en næring som har stor tro på i fremtiden. Du snakker om Austevoll. Kan du si noe mer om fondet? Ja. SR-Bank Utbytte. Som navnet sier, som er glad i selskaper som betaler utbytte. Vi startet fondet 2. mai i 2013, for øvrig samme dagen som jeg begynte i banken, som har holdt på nå i snart 7,5 år. Hvis du putter 1000 kroner inn på startdato, så er i dag de blitt til 2050. Så du har doblet, eller mer enn doblet pengene på disse årene, årlig avkastning av våre rundt 10%. Det vi skiller oss fra mange andre, det er at den også har andelsklasser som gjør at det utbytte vi får fra selskapene kan utbetales til deg som investor hos oss. Siden oppstart så har dette beløpet vært i snitt cirka, eller rundt 4%. Så det tror jeg liksom der vi skiller oss fra andre. Det altså, vi gjør verdibasert forvaltning. De skal tjene penger, de skal betale utbytte. Og vi ser at det virker over tid, det viser forskning. For fondet så investerer vi halvparten i Norge og halvparten internasjonalt. For øyeblikket som er mest eksponert inn mot Europa, der vi finner verdsettelsen mer attraktive. Vi har en konsentrert portefølje, vi sier maks 35 aksjer, det som skal kunne følge opp selskapen på en fornuftig måte. Vi er ikke trading-fokuserte, finner vi gode selskaper, så eier vi de lenge på det.
Så dette har virket over tid, det virker nå, og vi tror det virker fremover. Trond, det var en artikkel i Finansavisen hvor du snakket om et annet interessant selskap i porteføljen, og det er Europris. Europris er jo også et selskap som vinner nå i denne koronapandemien. Kan du si noe om hvorfor Europris også bidrar godt i porteføljen? Europris er liksom, når vi, Europris er, driver med bredt vareutvalg, kan selge nesten hva som helst. Når pandemien sto på i Norge, så ser vi at de har klare motsykliske egenskaper, altså salg i Europris-butikkene har gått rett opp i år. De har solgt mye husholdningsvarer. Og hvis den ser da i andre kvartal så var salget opp 35%, det var også bra i første, så liksom første halvår så er liksom omsetningen på Europris opp 25%, og marginene er gode. De er skrudd sammen på en sånn måte, de har teppebomba Norge med butikker, der er 265 butikker i Norge. Ofte billige lokaliseringer i kjellere med lave leier, og så kan de selge nesten alt. Det ser en selger garn, en selger hundemat, og så videre. Og så synes jeg i sommer, så, når folk ikke fikk reiser, som liksom viser litt av modellen, så snudde de seg rundt. Så gikk de ut og så kjøpte de små godt, eller sånt. Du kjøper på tax-free, og deodoranter, og den type ting. Og så kjørte de en stor kampanje og kalte det tax-free, men det var jo ikke det. Det er jo norske priser, funket som bare det. Så dette med bredt vareutvalg, med lave handlekurver, der du får lite konkurranse fra netthandel, er noe som fungerer godt. Det fungerer her i Norge, og det fungerer også internasjonalt. Og verdsettelsen er attraktiv. Aksjen handles på 13 ganger inntjening og betaler bortimot 5% i utbytte. Og vi så også liksom, når oljekrisen slo inn mot oss sist, så de lokale butikkene gjorde det bedre i en sånn periode. Så det er også motsykliske egenskaper. Interessant. Avslutningsvis, Trond, det er kanskje litt sånn rart å spørre om det. Nå heter jo fondet SR-Bank utbytte. Men utbytte, hva er det så viktig? Det viser jo i alle fall en ting. Det er at selskapene tjener penger. Og det tror jeg liksom er sånt voldsomt viktig for deg. Det er masse gode ideer der ute om dagen når du skal tjene penger langt frem. Der lar vi de fleste passere forbi og liksom fokusere på de som tjener penger i dag. Og så er det jo ofte sånn at når et eller annet treffer som du ikke visste om, så skal du som bedrift da tilpasse deg. Og det gjør de gode selskapene gjør det. Altså de jobber hardere, de jobber smartere, de jobber på andre måter, sånn som jeg gjør her i dag. Og tro det eller ei, verden går videre, korona går over, og da normalt sett er inntjeningskapasiteten bedre. Jeg tror det er viktig for de som investerer hos oss, og vet at det kommer penger ut, at du kan få, det er ikke bare noen som holder på børs, men det er langsiktig verdiskapingen holder på med, og da får en leie underveis, som vi får i form av utbytter. Takk for god analyse av SR-Bank utbytte. Nå skal vi få en Christer her. Christer, nå har vi hørt en interessant analyse av SR-Bank utbytte. Hva tenker du om private banking? Er det et godt stand-alone-produkt dette her, eller er det en del av en byggestein i en portefølje? Hva skal jeg si til det da? Ja, takk begge deler. For oss er det jo veldig nødvendig å ha gode fond og tilby kundene våre. Det vi ser i forhold til SR-Bank utbytte, det er jo at det er et fond som har levert veldig bra. Det har økt i volym, og det er en byggestein i porteføljene til kundene. Vi har jo hele spekter av kunder. Sant? Du har de som kommer inn, er villige til å påta seg økt risiko for å oppnå høyere avkastning, til de andre enn som sier at her skal vi bevare midler, det skal tåle en regnværsdag. Og det som er viktigast for oss, det er jo nettopp det arbeidet der. Det er jo der vi går på jobb hver dag for å finne den optimale porteføljesammensetningen utifra hva er målet til kundene, hva risikotoleranse har de, hva er liksom, hvor er de på skalaen? Det er jo det vi skal finne ut av. Det er jo der vi ser også at hvis vi lykkes med det, så beholder vi gode kunder, og vi vokser med nye gode kunder. Så det er interessant å se at
90% av avkastningen til slutt beror på hvilken allokering du har. Altså, hva er forholdet mellom renter, hvor mye aksjer har du i porteføljen, og dette her. Og resten er opp til direkteleveransen i fondene. Så for oss, tvingende nødvendig å ha gode produkter, ikke minst tvingende nødvendig at vi er gode på å spare med kunder, rådgi og skaffe gode løsninger. Så det endelige svaret på spørsmålet ditt er vel, ja, det passer utrolig godt i en portefølje. For de som ønsker å påta seg mer risk, så kan de også kjøpe det single. Takk, Christer. Vi er tilbake igjen om en måneds tid med en ny digital sending. Tema neste gang er skatt og aksjer. Det blir oppdatering og tips. Og i tillegg så kommer blant annet inn på spørsmålet om investeringene mine. Skal jeg gjøre det i holdingsselskapet mitt, eller skal jeg eie det på privat hånd? Det var alt for denne gang. Takk for i dag, og ha en fin høst.